Velkommen igjen til dette kurset. Vi har snakket om hvordan du skal bli frelst. Gå tre veier. Du skal bestemme deg for å bli en kristen. Du skal bekjenne dine synder. Du skal bekjenne din tro. Og dette hadde vi altså i dag i høymessen, eller i de kristne møtene. Og det var snakk om ikke bare... Det var ikke noe du skulle gjøre, at du skulle gå frem til nattverd, eller at du skulle gå frem til forberede et kristent møte. Det er viktig at du gjør det, men det er bare et bilde på noe, for det egentlig er at du skal forandre tankemåten din. For det, selv om vi er Guds barn, lutheranerne er det i dåpen, pinsevennene er det jo ut fra at de er ut fra Jesu forsoning, det gjelder for barna. Selv om de ikke er bevisst hva som ligger i forsoningen, så er Jesu forsoning, den gjelder for barna. Slik at, og det er også slik i praksis. Det er det som ateistiske foreldre liksom lurer seg veldig på. Hvorfor disse barna når de følger med dem i oppveksten, så barna ber aftenbønn, og de ber foreldrene sine om å be sammen med dem om å, og de ber, og barna de spør om Gud, og de er interessert i Guds rike. De har sett engler, for eksempel. Og så disse ateistiske, ugudelige foreldrene, de prøver å forklare at dette her er bare noe du innbiller deg. Det er noe du innbiller deg, noe som egentlig er noe, det er noe som gjelder mamma og pappa, dette her. Måten du forholder deg til mamma og pappa, det er bare en slags reaksjon på ting som du opplever mellom oss. Det har ikke noe med Gud å gjøre, for Gud finnes ikke, sier de. Foreldrene kanskje, men barna, de tror på Gud, og de ber til Gud. Og det vil alltid være et stort tankekors for ugudelige foreldre, ateistiske foreldre. Men det var det at når vi blir eldre sånn, så kommer det ting inn i livet. Jeg nevnte det at det gjaldt for eksempel det at for oss så var det vel en enkel ting. Vi skulle prøve å lure oss til å røyke. Klassekammeratene, for da hadde vi gjort opprør mot Gud. Og så nevnte jeg at det kan være alkohol, eller at det kan være sex, at ungdommer for eksempel, og det fører oss bort fra barnetroen vår. Derfor må vi, når vi blir tilbake til Gud, så må vi prøve å vinne over den tankemønstre som gjør at vi avledes hver gang Gud kaller på oss, for det er blitt en vane for oss. Vær klar over at når Gud begynner å arbeide med deg, når du har tatt en bestemmelse om at du vil være kristen, så vil ikke Gud ta på deg med silkehansker. Det er fordi at vi har den opprørske ånden, og Gud, Gud er en kjærlig Gud, men han behandler oss etter det vi er som mennesker, opprørere. Vi er Guds motstandere. Så ikke vent at Gud skal behandle deg så veldig pent. Da skal vi lese 1. Peters brev, for der står det ikke bare om dette med trosbekjennelse som du har i høymessen. Her står det om noe som kalles for den prøvede tro. Det er noe veldig viktig. Det står i 1. Peter 1,6. Over dette jubler dere, står det. Selv om dere nå, en liten stund, så skal være sorg ved mange forskjellige prøvelser. For at den prøvede ekthet i deres tro, som er mye mer dyrebarere enn gull, som forgår, selv om det lytres vil, man blir funnet til lov, pris og ære ved Jesu Kristi åpenbarelse. Det er et veldig viktig vers. Vi skulle bekjenne troen om munn, enten at du bekjenner det for deg selv, at du er med i høymessen og trosbekjennelsen. Jeg tror på Gud Fader, jeg tror på Jesus Kristus og så videre. Men prøve tro, det er noe dypere, det er noe annet. Det er det at du opplever problemer i livet. Hva skal du juble? For problemene er en vei til større gudserkjennelse. Og om dere opplever sorg ved dette, så skal dere forstå at dette dere opplever, den prøvede ekthet i deres tro, den er mer dyrebarere enn gull. Jeg sammenligner ofte kristenlivet ved militærtjeneste. Og det er ikke bare tilfeldig at jeg gjør. Nå er jeg militærnekter, så jeg var ikke med i militæret. Men jeg har... Så jeg sier til folk liksom, du var ikke i militæret. Nei, jeg var ikke det, men jeg har arbeidet for Gud i hele livet. Jeg har drevet med kristent arbeid hele livet, så jeg har fått det som disse
infanterisoldaten eller US Marine soldaten eller hvem det nå er, opplever det jeg opplevde i kristen tjenesten. For det, en soldat, han går ikke ut i krigen med tanke på at han ikke skal bli skutt mot, han ikke skal bli trakassert, sjikanert. Det er livet hans, han vet det. Han eller hun vet at det er, det vil bli et liv i trakassering, i sjikane. Du blir skutt mot hele tiden hvis du er med i krig. Og det er noe som du opplever når du går ut i en kristen tjeneste, at folk skyter, ikke med skarpt, men de skyter med anklager, med trakasserer deg, de vil gjøre det hele tiden. Det er for at du skal, den troen du har, dette skal du forstå at Gud bryr seg om deg. Og Paulus, han som skrev dette her, eller Peter, både Paulus og Peter, de opplevde dette hele tiden. Peter ble jo korsfestet opp ned. Han ble jo forfulgt av Romerriket. Og så hadde sine egne jødene. Han var jo selv en jøde, så han var jo en del av jødedommen. Både Peter og Paulus. De ble forfulgt av sine egne, men de seiret gjennom dette her. Det skal du og jeg også gjøre. Du vet, en del av opplæringen i militæret er at du skal gå under, disse nettinggjerne, sånn, hvor du skal krype gjennom søle mens de skyter over hodet på deg. Og hvis du klarer å komme gjennom disse hinderløypene, det er en del av utdanningen i militæret, kommer ut på andre siden, så vil ikke sersjanten rose deg. Han gjør ikke det. Han sier ikke flott at du ville krype gjennom søla her for å gjøre denne treningen. Han sier ikke, han skjeller mot deg, han skriker mot deg. Du skal bli en god soldat. Fordi du skal sykes ut. Og når du har vært gjennom en sånn, den ene testen, så er det en ny test. Da skal du klatre i et eller annet hindring å komme opp på andre siden. Og hvis du kommer ned uten å skade deg eller brekke benet, så får du ikke ros. Nei, der kommer majoren og skriker mot deg, hvorfor er det så sen, og vi gjør det, kom fort, det må gjøres fortere. For det er en del av treningen, du skal sykes ut, særlig hvis du er i en skal bli elitesoldat, eller marinejeger, eller et eller annet sånt, så må du sykes ut hele tiden. Det skiftes mot deg hele tiden, kommer det. Sånn er det også i kristenlivet, når Gud virkelig begynner å sette inn mitraljøsen mot deg åndelig sett, så vil du oppleve det. Da skal du ta dette imot og være glad, for da lærer du og bli en ordentlig kristen. Jeg var ikke i militær, men jeg var i sivilforsvaret. Jeg har vært sånn brandmann i sivilforsvaret, så jeg har vært utkalt 20 ganger omtrent. Jeg slår ikke branner, så jeg har gjort min samfunnstjeneste på den måten. Men i sivilforsvaret så lærer vi ikke det der. Vi gjør ikke det. I sivilforsvaret så roser man hverandre. Man sier pent om hverandre hele tiden. Og det er litt sånn, det er mye vitsing og moro da, kan du si. Det er jo alvor også, men i elitemilitæret så er det en helt annen situasjon. Og jeg sier sånn at jeg fikk ikke det opplæringen der gjennom sivilforsvaret, men jeg fikk det gjennom kristen tjeneste. Så det er jeg vant til litt av hvert, og det vil kanskje du også oppleve. For det er Gud som gjør det. Gud vil teste deg og prøve deg.